Som de sier oppe i Trysil, glad påsk, glad påsk! Hørte det noe svensk ut? Ja, de sier det. Nå er det jo fortsatt påske, og vi har tenkt å vise hvordan dere kan lage et sjokoladeegg, fylt egg, med en sjokolade, hvit sjokoladeganasj. Så nå har Trond, han har begynt å kutte opp mørk sjokolade, som vi skal begynne med. Vi har satt på 2 gryter, med litt vann oppi, og 2 boller. Så skal vi rett og slett bare smelte sjokoladen forsiktig i disse to. Nå har vi tatt 200 gram mørk sjokolade, og så har vi tatt 200 gram hvit sjokolade. Og denne her hvite sjokoladen skal vi blande med fløte for å få det vi kaller for en ganache. Det er rett og slett en slags sjokoladekrem. Her er et helt vanlig egg. Så tar man en kniv eller en nål, så skal man lage et bitte lite hull på toppen. Men på andre siden så må vi lage et litt større hull. Så når man har laget et hull som er ca. 1 cm i diameter, sånn som det der, så er det bare å blåse ut. Sånn. Det er veldig enkelt. Så prøver vi bare å pirke bort de løse skallene som ligger her. Så et lite hull og et større hull på bunnen, det gjør dere da med så mange egg dere vil lage til å begynne med. Når man har tømt egga, så skal man ta det i en gryte med vann, sette på full kok, og så skal vi ha litt eddik oppi. Så skal det bare koke i 2-3 minutter. Og da er egget rent og pent. Men her har vi juksa litt. Her har vi juksa litt. Så vi har noen klar. Så nå har dette kokt. Og så er det veldig viktig at man får tørka egga godt. Så hvis man har mulighet til å gjøre det her dagen før, så anbefaler vi å gjøre det. Og nå tar Trond da den smelta sjokoladen i en sprøytepose. Så da tar vi rett og slett nå, stikker sjokoladen oppi egget, så skal vi fylle det helt fullt, setter det i et eggeglass eller rett i eggepakningen, så setter vi det rett inn på frys i 5 minutter. Da vil det bli helt stivna på utsiden, for det blir kaldt, og så vil det være flytende inni, sånn at vi kan helle det ut igjen i neste egg. Så nå har da den hvite sjokoladen smelta, så nå skal vi tilsette litt fløte, og det gjør vi for at når den her da blir kald, så er den fortsatt kremete og fin i konsistensen. Og regelen er jo at man tar ca. 50-50, uansett om man fyller det med melkesjokolade, eller mørk sjokolade, eller hva man vil ha inne i midten, så tar man ca. like stor mengde sjokolade og fløte. Det var heller det kald i. Ja. Litt og litt skal vi røre det i. Så kan man da, hvis man er litt usikker på om den er for tjukk eller tynn, så tar man det i en, for eksempel litt grann i en skål. Sånn. Så kan man kjøle ned det her kjapt før man tester, for da ser man en gang det her blir kaldt, hvordan konsistensen vi har når egget er ferdig. Skal vi ta det i sprøytepose? Ja. Nå har det gått 5 minutter, så nå skal vi ta egga ut av frysa. Og da er det bare å kjenne på egga. Ja, de er kalde. Det vil si at sjokoladen har stivna i kanten. Så da kan jeg se her. Fortsatt så er det flytende sjokolade inni. Når jeg da føler at jeg har fått ut alt, da skal vi fylle det med den hvite sjokoladeganasjen. Så nå er det altså et lag rundt hele egget med sjokolade, som er helt hardt. Så kommer fyllet. Sånn. Skal vi bare ta litt sånn mørk sjokolade opp på toppen her. Så er det bare å sette i kjøleskapet, og så når det har blitt kaldt, så er det klart for servering. Så for at jeg skal se da hvordan det er inni, så er det jo bare å kakke egget. Sånn. Og det der kommer ungene til å elske. Og så er det bare å begynne å spise, og som dere ser her, så er kremen inni myk og fin og kan spises. Så det her burde dere prøve. Dere kan fylle det med hva dere vil. Veldig gøy for ungene. Dekorere. Henge det i vinduet. Jeg lover dere at når dere begynner å blåse og tømme egga, så føler dere at dere er litt barn igjen. Du må smake det, Trond.